Den ene nonnen kjelte med ham om å sette og satte opp en tåpelig flir. Så tok hun hånden hans og førte ham inn i skuret der Masetto ikke lot seg be to ganger om å gjøre det hun ville. Dekameronen, det handler om 10 mennesker som lever i Firenze på 1300-tallet, under pesten. Så de er jo livredde selvfølgelig for å bli smittet og bestemmer seg for å reise ut av byen. Det er veldig interessant å oppleve det her. Hva skjer der når en gruppe mennesker kun har nuet? Altså, de har liksom kun, der er ikke noen fremtid, der er ikke noen fortid. Og for å holde det gående, for å liksom holde moralen og alt oppe, så begynner de å fortelle historier til hverandre. Så Dekameronen er en samling med disse historiene egentlig, som blir fortalt. Men noe av det som Dekameronen er mest kjent for, det er nok de erotiske fortellinger. De sånn veldig løsslupne, lystfulle fortellinger om begær som ikke kan styres. Det er mange historier om kvinner som ikke er tilfredsstillet av deres menn, og menn må slide altså voldsomt hardt for å leve opp til kvinnernes erotiske sult. Elisa Kragerup er en dansk instruktør som jeg gleder meg veldig til å jobbe med. Fantastisk dyktig person som jeg var i København og så hun satt opp i Ødipus, som er noe av det flotteste stykket jeg har sett på mange år. Så da tenkte jeg, åh, dette blir bra å ta til Norge.